Hei og godt nyttår. Jeg er Ole André Hagen, forvalter av bærekraftfondet First Impact. Fondet ble 3 år i desember 2023, og jeg tenkte i den anledning å gå litt igjennom hvordan fondet har gjort det siden oppstart. I tillegg så tenkte jeg først vi skulle gå gjennom hvordan aksjemarkedene generelt gjorde det i 2023. Og rent avslutningsvis, for de mest tålmodige av dere, så går jeg også litt gjennom investeringsstrategien og hvordan fondet er posisjonert for fremtiden. Hvis vi starter med markedet for 2022, så husker vi kanskje at det var et ganske svagt aksjemarked. Markedet var ned 18% hvis vi ser på MSCI World, og det var en enorm pessimisme ved inngangen av 2023. Det var vedtatt at soft landing, det var det beste vi kunne håpe på, og vi kunne risikere i verste fall en depresjon her. Det var spesielt svak kursutvikling for teknologiselskapene, som følger da renteøkninger og økende inflasjon. Men 2023, det viste seg at climbing the wall of worry er kanskje den beste beskrivelsen. Markedet hadde da en ganske så sterk recovery fra det svake 2022, med en 22% avkastning målt i dollar. Teknologitunge Nasdaq, den var opp med hele 43% etter et svakt fjorår, mens de minste 2000 minste selskapene i Russell 3000 var opp med 15%. Så vi kan si at generelt så var det en bred oppgang. Unntaket her var jo MSCI China, som da hadde nok et svakt år med 13% nedgang. Og de fleste aksjene de gjorde det bra i 2023. Det den figuren her viser er andel av selskaper som har en avkastning over ulike prosenter her. Og helt til høyre så ser vi at hele 71% av selskapene i MSCI World Index hadde en positiv avkastning, og 56% av selskapene hadde en avkastning med mer enn 10%. Og vi kan jo si at det kanskje er da hva avkastningskravet er for en del investorer. Og den helt eksepsjonelle avkastningen på over 100% avkastning, det klarte 3% av selskapene i MSCI World å klare. Og noen av de beste selskapene i fjoråret som vi begynte å snakke om, vi fikk jo et nytt ord her, det var jo The Magnificent Seven, for så vidt ikke et nytt ord, det er vel kalt opp etter en film for en del år siden her. Men Magnificent Seven her, det er faktisk også de største selskapene i MSCI World. Og ikke bare var det de største selskapene, de ble betydelig større gjennom 2023. Nvidia hadde jo en avkastning på hele 246%, mens den svakeste av The Magnificent Seven, Apple, hadde en avkastning på også 55%, som er ganske så solid her. Hvis vi tar en vektet oppgang av The Magnificent Seven, så hadde de da en oppgang på 79%, og de forklarer da mer enn 40% av avkastningen på totalmarkedet i 2023. Det er tross at det kun utgjorde 12% av NAV ved inngangen av året. Hvis vi luker ut Magnificent Seven og ser på resten av markedet, så hadde de en kursoppgang på 15%, som likevel er ganske så solid, mens en likevektet indeks hadde en avkastning på 20%. Det den figuren her også viser, og som jeg synes er veldig interessant, er at mens totalmarkedet hadde en økning på 22%, så var det kun én sektor som gjorde det bedre enn totalmarkedet, og det var teknologisektoren. Teknologisektoren hadde en økning på 43% i 2023, hvis vi holder The Magnificent Seven tech-selskapene utenfor. Inkluderer vi teknologiselskapene blant Magnificent Seven, så var kursoppgangen på hele 54% målt i dollar for teknologisektoren. Og det betyr jo at fond som da har andre mandater enn å trekke verdensindeksen, og som kanskje har bransjemandater, enten det er et energifond eller et helsefond, så har man hatt stor utfordring med å slå totalmarkedet, siden samtlige sektorer da har gjort det dårligere enn totalmarkedet. Men før vi lar oss blende helt av The Magnificent Seven, for det er jo litt å tenke at, ja, men skal vi ikke bare eie de største, beste selskapene? Magnificent Seven ligger i ordet at det er kjempebra, så er det ikke fullt så enkelt. Og selv om performansen i 2023 var imponerende, så er ikke tallene fullt så imponerende hvis vi tar med de to siste årene. Men da ser vi at det kun er Nvidia, som vi fortsatt kan kalle Magnificent, med en kursutvikling på 69% over de siste to årene.
Mens vi ser Microsoft på 14%, Apple på 10%, fortsatt solid, men kanskje ikke så ta pusten av oss. Og i motsatt ende her så har jo Tesla en nedgang på 30% over de siste 2 årene, mens Amazon er ned 9%, og Alphabet, eller den vi fleste av oss kjenner som Google, er ned med 3%. Så det vi så på mange måter i 2023 var en recovery fra et svakt 2022, men det gjør likevel at Magnificent Seven er all time high når vi ser på andelen de utgjør av Standard Poor 500. Den har jo da økt jevnt og trutt over de siste 10 årene, fra å utgjøre mindre enn 10% i 2012, til nå å utgjøre nesten 30%. Og når vi snakker om disse Magnificent-selskapene her, så kan vi også trekke fram Healthcare. De har ikke sine Magnificent Seven, men de har sine Magnificent Two, eller to, da. Og det er jo da Novo Nordisk, som vi kjenner fra her i Norden, og det holder jo til i Danmark, og er blitt Europas største selskap, og Eli Lilly har jo også hatt en fantastisk kursutvikling. Disse to selskapene har jo da hatt kursutvikling på henholdsvis 55% på Novo og 61% på Eli Lilly, og disse to selskapene står for da hele 93% av avkastningen til healthcare innenfor MSCI World i 2023. Det den figuren her også viser, er de neste 10 største selskapene, hvis vi holder Novo og Eli Lilly utenfor. Og vi ser jo at her er det ganske skuffende og dårlig avkastning, med unntak av Novartis, som da var opp med 21%. Og i motsatt ende så har vi veldig skuffende Pfizer, som har hatt en nedgang på hele 41% i 2023. Totalt sett så var healthcare opp med 4%, og hvis vi ser på healthcare og holder da Big Ten og Eli Lilly og Novo Nordisk utenfor, så avkastningen på 3%. Så ganske dårlig år for healthcare. Du kan si at både Magnificent Seven innenfor totalmarkedet og Magnificent Two innenfor healthcare, det nører jo opp under den historien som Martin Møllsæter og jeg hadde på podkast nummer 6 i Firstpodden. Og det er jo at historien viser at et fåtall aksjer som står for all netto verdiskapning, og det gjaldt jo da i hvert fall i høyeste grad også for 2023. Og helt avslutningsvis så tenkte jeg at vi kan også ta med en av de sektorene som har gjort det aller dårligst i 2023. Og helt avslutningsvis, når vi snakker om markedsutviklingen i 2023, så kan vi ta med utvikling innenfor fornybar energi. En likevekta indeks som vi har av fornybarselskaper, var ned med 24%, hvor solenergi var ned med hele 28%, og vindenergi var ned med 12%. Ser vi på Standard Poor Global Clean Energy Index, så var den ned med hele 19%, og Winter Hill, den var ned med 9% i 2023. Så det å ha eksponering mot fornybar energi var kanskje noe av det dårligste stedene man kunne være i 2023. Så hvis vi ser litt på rammebetingelsene for 2023 for First Impact, så kan vi si at det på mange måter har vært litt vanskelig, hvis formålet er å slå MSCI World Index, som tross alt er referanseindeksen til fondet. Vi har praktisk talt kun eid én av The Magnificent Seven-selskapene, og det er Google. Vi har hatt en mindre posisjon også i Microsoft, men ikke hatt noen posisjoner i de andre selskapene i 2023 blant Magnificent Seven. Og disse selskapene har stått for hele 40% av markedets avkastning i 2023, så sier det seg selv at det er en lite handicap når vi ikke har eid flere av de selskapene. I tillegg så har First Impact kun hatt 9% eksponering mot teknologi, versus en 21% eksponering i MSCI World-indeksen. Og siden teknologi var den eneste sektoren som gjorde det bedre enn totalmarkedet i 2023, så er det også et handicap å ikke ha hatt en minst likevekt innenfor teknologisektoren i 2023. Og til slutt, First Impact investerer jo i selskaper med løsninger knytta til FNs bærekraftsmål. Og siden noen av de viktigste utfordringene vi står overfor, er jo da de økende klimautslippene som skaper da en oppvarming av jordkloden, så er helt klart fornybarsektoren en sektor det er naturlig for et impactfond å søke eksponering mot. Og denne sektoren gjorde da usedvanlig dårlig i 2023. Men tross disse handikappene og utfordringene der, så klarte First Impact seg bra i 2023. Fondet hadde da faktisk en økning på 27% målt i norske kroner, og det er da bedre enn MSCI World på 26% målt i norske kroner. Og det må vi være veldig fornøyde med, gitt disse utfordringene knytta til hvordan markedet utvikla seg i 2023, med Magnificent Seven, med et svakt fornybarmarked og med en veldig sterk teknologisektor.
Det den figuren her også viser, er jo da hvordan fondet gjorde det versus andre fond med lignende mandater. Enten vi ser på norske Impact-fond, som hadde en kursutvikling på henholdsvis 12%, 5% og 23%, og et fond også med en nedgang på 2%, så ser vi at First Impact gjorde det best i den perioden der. Men det er alltid skummelt å bare se på én periode, så vi kan jo også sammenligne på hvordan ser det ut for First Impact over de siste 2 årene, altså for 2022 og 2023 akkumulert sett. Og der ser vi at First Impact gjør det enda bedre både mot sammenlignbare selskaper og også mot MSCI World, som i den perioden har vært opp med 15%, mens First Impact har vært opp med 22%. Og her ser vi også at 3 av 4 norske Impact-fond har da vist en nedgang over den perioden der. Og til slutt så kan vi også se på hvordan fondet har gjort det siden oppstart 15.12.2020. Fondet er jo da som sagt akkurat blitt 3 år, og siden oppstart så, og til utgangen av 2023, så er First Impact opp med nesten 40%, mer enn nøyaktig 39%, som er da et lite hestehode bak MSCI World, som har i samme periode en oppgang på 41%. Men vi har i hvert fall gjort det en del bedre enn andre impact-fond, enten vi ser på norske impact-fond eller utenlandske impact-fond som finnes i den samme, over den samme referanseperioden her. Så oppsummert så har vi vært fornøyd med utviklingen i fjoråret, og så kan man jo være litt nysgjerrig på hvordan er det fondet har klart den avkastningen der, gitt de handicapene vi har hatt. Og de sektorene som da har hatt det beste bidragene for fondet, det er jo da temaet smarte byer, som da har hatt en forklarer 10 prosentpoeng av de 27 prosentene som fondet har hatt. Og det har da skjedd som følge av både at vi har hatt en stor vekting på 37% mot temaet, og hatt en avkastning på 26%. Enda mer imponerende er at elektrisk infrastruktur har nesten det samme bidraget, selv om det utgjør rundt halvparten av det smarte byer gjorde i porteføljen. Og at avkastningen innenfor elektrisk infrastruktur har vært på hele 69%. Når det gjelder det tredje viktigste temaet som med hensyn på bidrag, så er det AI og machine learning, hvor det hovedsakelig er Google som har gjort mesteparten av den avkastningen her, og hvor vi da har fått et 3,6% bidrag, tross at de bare har utgjort rundt 6% av NAV. Men det skyldes da en 63% avkastning. Og det vi også er fornøyde med, er at fornybar energi, vi ser jo at her har jo våre posisjoner hatt en nedgang på 17%, så det er jo mer eller mindre i tråd med hva mange andre fornybarfond har gjort innenfor det temaet der. Men det er i hvert fall vektingen vår innenfor fornybar har vært ganske lav, med en snitt NAV på rundt i overkant av 10% her. Så det har ikke vært så veldig mye, skal vi si, drag på porteføljen, fornybar eksponering, ved at vi i stedet for å kjøpe rene fornybarselskaper, i stedet har fokusert på infrastrukturdelen av markedet, og det har da vært en strategi som har lønt seg. Og ser vi på enkeltposisjoner som har bidratt med best og svakest for 2023, så ser vi på topp så har vi Elektnor, som er elektrisk infrastruktur, hvor avkastningen der har vært på 104%. Og la oss snakke litt om Elektnor, for jeg synes at det er en story som på en måte forklarer litt hvordan First Impact opererer. Det er et selskap som kom inn i porteføljen 23.3.2021, så ganske raskt etter at fondet ble etablert, så kom den posisjonen inn i fondet. Og jeg må innrømme at den posisjonen kom til min oppmerksomhet litt tilfeldig. Det var at jeg leste nyheter her over at den største hybrid-solarprosjektet med australske i Australia, med batterier, det ble implementert. Og i den artikkelen så kom det fram at de som gjorde den utbyggingen, var Elektnor. Og da begynte jeg å sjekke litt hvordan ser tallene ut for Elektnor? Er det et selskap som kunne passe inn i First Impact? Og det den figuren her viser, er jo da at Elektnor har vært et selskap som har hatt en jevnt og trutt voksende omsetning, dog ikke spektakulær omsetningsvekst, og også en lønnsomhet som har vært jevnt og trutt ganske bra. Så i snitt så har omsetningen vært 57%, og underliggende lønnsomhet har vært en avkastning på sysselsatt kapital på en 14-16%. Så solide tall, dog ikke sånn breathtaking som kanskje de beste selskapene i verden, la oss si nå Nvidia, for å si det sånn.
Solid, og det som vi likte aller best her, var jo prisingen her. De hadde jo da en EV/EBITDA på 4,4-gangeren, og en PE i 2021 som var på rundt 10-gangeren. Og som vi skriver her, det her er jo da denne sliden her fra 23.3.2021, vi ser doblingspotensial i aksjen og meget begrenset fundamental nedside. Og det er det vi liker i First Impact. Det er god oppside og begrenset nedside hvis oppsiden ikke materialiserer seg. Så hvordan gikk det med kursutviklingen, Leknor? Og det vi ser her er noe som på en måte også passer dessverre litt inn i First Impact. Det er at ikke nødvendigvis vi har noen trigger når vi kjøper de billige selskapene. Og når vi sier billige selskaper, så er det ikke billig fordi de er dårlige, men det er billig fordi de er bra selskaper, men det er kanskje heller ikke noen trigger. Og som vi ser her, så gikk aksjen her ganske sidelengs fra vi kjøpte den i mars 2020 til faktisk mars 2023. Så 2 år og aksjen praktisk talt på samme sted. Men så begynte det å skje noe fra og med egentlig mars 2023. Det var jo kjent at de prøvde å selge en fornybarvirksomhetsområde de hadde her. Og prisingen av selskapet var 1,6 milliarder ved utgangen av 2022. I løpet av 2023 så kom Statkraft. Etter å ha hatt høye strømpriser i Norge en god tid her nå, så er jo kassene der helt fulle, og de må jo ut og kjøpe noe. Og Statkraft, de syntes det var helt greit å betale da mere for halve selskapet enn det selskapet var prisa til. De betalte 1,8 milliarder euro, for det jeg vil si er rundt halve selskapet Elektnor. Og hele selskapet var som sagt priset til 1,6 ved utgangen av 2022. Så aksjen gjorde da veldig bra gjennom 2023, fondet hadde en avkastning på 104% på den posisjonen her, og et bidrag på porteføljen på den posisjonen alene på 3,6 prosentpoeng. I motsatt ende av skalaen så ser vi at Strix Group har vært den posisjonen som har kosta fondet mest. Den har en nedgang på 10%, men det var en relativt stor posisjon i fondet på overkant av 5%, og har da hatt et 1 prosentpoeng negativt bidrag på porteføljen. Eller så kan vi merke oss at noen av de selskapene som har gjort det dårligst i porteføljen, har jo vært fornybarselskaper. Vi har hatt SolarEdge inne en liten kort periode. Den utgjorde bare 0,1% av NAV her, så vi ser at det ikke har hatt så stort posisjon. Men den lille besøkelsestiden der, så rakk vi å tape 22% på den posisjonen, men vi kom oss gudskjelov ut av den. Eller så ser vi at kinesiske Goldwyn har hatt en nedgang på 40%, igjen en liten posisjon, mens SMA Solar og Daqo, som har vært større posisjoner i fondet, har hatt en negativ kursutvikling på henholdsvis 3% og 29%. Så det var vel egentlig det jeg tenkte å si om utvikling av fondet i 2023, som vi tross alt må være ganske fornøyde med. Nå avslutningsvis så tenkte jeg å gå litt inn på hvordan First Impact investerer, slik at eksisterende og eventuelt nye investorer kan forstå litt av hvordan fondet opererer. Og hvordan er det vi investerer? Den figuren her viser jo da storfisken. Hvordan er det man får tak i storfisken? Og de som driver med fisking, de vet at skal du få tak i fisk, så er det 2 ting som gjelder. Det er å ha en god fiskeplass og bruke det beste fiskeutstyret. Og jeg tror at det også gjelder når du skal investere i aksjer. Du må finne gode plasser å være eksponert i for å ha god avkastning, og du må bruke det best mulige fiskeutstyret for å få tak i de beste aksjene innenfor de fiskeplassene eller de sektorene eller temaene som du velger deg å fokusere på. First Impact, vi har fokusert på temaer som har løsninger knyttet til noen av FNs bærekraftsmål. Og tanken er at selskaper som har løsninger knyttet til klimaendringer, helse og utdanning, mat og landbruk, eller teknologier som øker effektiviteten til samfunnet, slike selskaper er veldig godt posisjonert til både å oppleve sterk vekst, god lønnsomhet og derav også god avkastning på børsene hvis vi kjøper de til en fornuftig pris. Tilsvarende så tror vi også at det kan være hensiktsmessig å unngå det vi kaller problemselskapene. Og det er da selskaper som er negativt eksponert mot økte reguleringer, økte skatter og avgifter og fallende etterspørsel. Så selskaper som skader samfunnet, tror vi over tid ikke vil være gode investeringer, selv om fra år til år selvsagt vil være ting som motbeviser nettopp dette. Så hvordan er det med løsninger? Trenger vi faktisk mer løsninger? Og når det nå er rekordkaldt, her i hvert fall på Østlandet, er det kaldeste på rundt 10 år,
Så er det fort gjort å glemme at faktisk 2023 likevel vil være det varmeste året de siste 1000 årene. Det ser faktisk ut som at temperaturøkningen i 2023 vil være på 1,5 grad. Slik at det er Berkeley Earth sin dataserie jeg bruker her. Og sammenligningsgrunnlaget her er snittemperaturen i 1850 til 1899. Slik at disse målene om å holde oss under 1,5 grad, det ser ut til allerede i 2023 å være brutt. Men det gjør ikke at verden ikke kommer til å prøve. Snarere tvert imot så er kanskje behovene for løsninger enda sterkere enn noensinne. Og hvis vi ser på klimatoppmøtet nå som nylig ble avsluttet i desember, så var jo en av de resultatene her var at 130 land ble enige om triple renewable capacity innen 2030 og double energy efficiency. Som skal altså tredoble kapasiteten i løpet av en forholdsvis kort tidsperiode. Man skal doble energieffektiviteten. Og det å være eksponert mot den type lovnader tror vi faktisk over tid vil være fornuftig, selv om det å være eksponert mot fornybarmarkedene i 2023 viste det motsatte. Men gudskjelov hadde fondet en lav eksponering der i 2023, og vi har for så vidt ikke økt den kraftig per dag direkte mot den type selskaper ennå, men vi tror at det absolutt vil komme veldig gode muligheter også innenfor fornybarsektoren i årene som kommer, om kanskje ikke ennå. Men hvis vi ser på utviklingen fundamentalt i 2023, så viser det et helt annet bilde enn hva aksjekursene viste. Det den viser, har vært en enorm vekst innenfor solenergi, på over 60% faktisk i 2023. Og innenfor vindenergi så har det, tross alle negative, skal vi si, headlines om utviklingen av vind, så har det vært en svak vekst der også, på underkant av 20%. Det som kanskje er litt alarmerende, vil jeg si, er at Kina står for den aller, aller meste av veksten. De står for faktisk hele 80% av veksten, både for utbygging av solenergi og vindenergi. Så man kan på mange måter si at Kina, de lover minst og leverer mest på det grønne skiftet så langt. Og det som kan være motivasjon til Kina, er jo tross alt at bygge ut fornybar energi er billigst i dag. De ønsker også å ha redusert avhengighet til andre land. Og Kina har også en ganske sterk fokus på å bygge nye industrier og arbeidsplasser. Og det at man da i tillegg reduserer luftforurensningen, som kan være et ganske stort problem i en del byer i Kina, og også ha positiv utvikling på klimaet fremover, er jo da veldig hyggelige bivirkninger på den strategien der for Kina, og også for resten av verden. Så hvis vi ser på de gode fiskeplassene som jeg snakker om, hva er det First Impact tror er gode fiskeplasser, gode steder å være eksponert mot? Og vi tror at faktisk det å være eksponert mot det grønne skiftet, bare man leter fornuftig etter gode investeringsselskaper, vil være en god strategi også for framtiden. Selv om kursmessig fornybar ikke gjorde det så bra i 2023, så spiste First Impact at ved å da velge andre sektorer som direkte eller indirekte også knytter seg til det grønne skiftet, så kan man likevel skape en god avkastning. Og det den figuren her viser, er hvordan fordelingen til fondet er per i dag. Og det vi ser, er at smarte byer, det utgjør 41% av fondet. Og det som er i smarte byer, det kan være varmepumper, det kan være eksponering inn mot elektrikertjenester, enten selve tjenesten eller produktene elektrikeren har, det kan være ladestasjoner, det kan være belysningsløsninger osv. Og i tillegg så ser vi at 16% av fondet er inn mot elektrisk infrastruktur. Og det er jo det, alt det som skjer fra en vindmølle er satt opp, eller et solcelleanlegg er satt opp, til stikkontakta til brukeren av elektrisitet. Og der skal det være en kraftig oppgradering i årene som kommer, og innenfor de segmentene der kan man finne en god del selskaper som er betydelig rimeligere priset enn hva man har sett en del fornybarselskaper vært historisk. Ellers så kan vi se at helse utgjør rundt 10% av fondet per i dag, og teknologi utgjør rundt 13% av fondet per i dag. Men så er det mange som tenker at ja, men når du kjøper disse gode selskapene på en måte skal redde verden, så gir du jo glipp av litt. Er det ikke lønnsomt å eie disse synsselskapene? For det er jo alltid vært lønnsomt, det er en påstand man veldig ofte hører. Og den figuren her viser jo at den påstanden har jo i høyeste grad vært korrekt hvis man ser på noen tidsperioder her. Her ser vi på British American Tobacco, som har da vist en kursutvikling fra 2007 på 12% årlig. Men dessverre, hvis forretningsmodellen din er å ta livet av kundene dine, så lykkes jo gjerne selskapene med det til slutt også. Og det vi ser, har jo vært at kursutviklingen i det siste for British American Tobacco
ikke har vært like imponerende. Og de kom jo nå med en spektakulær profit warning i fjerde kvartal 2023, hvor de da hadde en 32 milliarder dollar avsetning versus en markedsverdi på rundt 52 milliarder dollar, så det skjønner alle er en ganske heftig avskriving. Og hvis vi ser på kursutviklingen av dette synselskapet her, fortsatt fra 2007 til i dag, så er det ikke lenger en avkastning på 12% i året vi ser på, det er en avkastning på kun 2% i året. Så det å være eksponert mot synselskaper er ikke noe matematikk at det nødvendigvis gir deg noe mer avkastning. Snarere tvert imot vil jeg hevde. Et annet selskap vi kan se på er jo Volkswagen. De selger over 9 millioner biler årlig. De er jo hovedsakelig bensin- og dieselbiler de fortsatt selger. I tillegg så er de oppfinner av Dieselgate, og det er jo da hvordan man jukser med utslippstall for å da fremme salget ytterligere av bensin- og dieselbiler, og hemme utviklingen av kanskje mer fornuftige transportløsninger. Tross dette bakteppet så ser vi at kursutviklingen fra bunnen i 2020 til toppen i 2021 viste seg at selv sånne aksjer kan jo gjøre tregangeren. Men når markedet får brukt litt tid på å tenke seg over her, og man ser at synselskaper fortsatt ofte blir synselskaper, ikke klarer alltid overgangen til mer og effektive løsninger, som innenfor bilindustrien da selvsagt er elbiler, så har Volkswagen vist seg at de har store utfordringer med å konkurrere med selskaper som Tesla og de kinesiske selskapene her. Og kursutviklingen har jo vært spektakulært dårlig siden toppen 2021. Så vi i First Impact, vi tror at det å være eksponert mot gode selskaper med gode løsninger som bidrar til en mer bærekraftig verden faktisk er et godt sted å være for investorer. Og det å rote rundt i synsselskaper, det er en litt mer skummel strategi, som i hvert fall vi velger å ikke følge. Når man først har etablert disse temaene, disse fiskeplassene her, så må man også ha godt verktøy for å få tak i de beste selskapene. Og det som er strategien til First Impact her, er at vi har i bunn en, det jeg vil kalle en verdibasert investeringsstrategi med fokus på kvalitet til en attraktiv pris. Vi har da ganske kraftige screeningverktøy, for når du screener etter aksjer, leter etter aksjer, så finner du det du leter etter. Så da må man jo spørre, hva er det First Impact leter etter? Og vi leter etter selskapet med høy historisk omsetningsvekst, forventninger om fortsatt sterk fremtidig omsetningsvekst, god historisk lønnsomhet. Vi ønsker en marginstabilitet, altså at marginen ikke svinger for mye, og at marginen gjerne trender oppover, hele tiden litt høyere marginer, og at ikke man er gjenstand for deflatoriske effekter der. Og så ønsker vi til slutt en attraktiv verdsetting. Vi har også da en ganske gode selskapsmodeller, og vi bygger jo da modeller på alle selskapene vi har i porteføljen, med targetpriser, både hva vi kaller base case scenario, og også stort fokus på det vi kaller low case scenario. Og hva er low case scenario? Jo, det er det vi vår modell sier selskapet vil være verdt hvis selskapet går X growth, altså omsetningen blir 0% fra nå til evigheten, eller fra utgangen av estimatperioden, jeg bruker konsensustallene typisk de neste 2-3 årene, og så går man X growth, og at marginene vil bli det laveste den har vært siste 10 årene, også inne i evigheten. Så det er noe vi tester alle selskapene mot. Det er veldig ofte vanlig å skille mellom value-investor i ene enden her, og growth og quality-investor i andre enden her, og litt overforenklet så kan det virke som at noen tenker at det er verdi-investor, da kjøper man ting med lavest mulig kvalitet til en billigst mulig penge, og at det skal være en verdi. Og så kan man også si litt overforenklet at growth-investor eller quality-investorer, de ønsker jo da å kjøpe best mulig selskap, og de bryr seg ikke om prising i det hele tatt. Og jeg synes kanskje at det er litt sånn, det er nok litt overforenklet for begge grupper. Jeg tror ikke noen av de gruppene helt kjenner seg igjen i den type forklaringer. Men der vi First Impact prøver å være, det er ingen av de to stedene der. Vi ønsker å ha attraktiv prising og ha et fokus på pris som en value-investor har, men så har vi også fokus på kvalitet som en growth-investor eller en quality-investor vil ha her. Så det vi ønsker typisk er gode selskaper som av en eller annen grunn er blitt billige, eller kanskje alltid har vært billige. Og i det perspektivet her så kan det være litt greit å se litt på historien her også. Jeg synes at Apple som gikk fra 10 cent i 1985 til 60 cent, altså 6 gangeren, i starten av 1990-tallet,
falt ned igjen til 10 cent i 1998, viser jo at selv kvalitetsselskaper kan ha enorme svingninger, og at det å kjøpe et kvalitetsselskap og holde det i evigheten ikke nødvendigvis er en spesielt god strategi. Det samme kan man også se på Sony. De har jo hatt en eksepsjonell volatil vei til en CAGR, altså en årlig avkastning på 6% i året, som ikke er så veldig imponerende. Det som derimot ville være imponerende er at hvis du kjøpte aksjen på samme prising i 2012 som du kunne kjøpt aksjen på i 1974, og du eier den de neste 10 årene, så har du hatt en helt spektakulær avkastning her. Og da kan man lure på, ja, men er det så enkelt da? Når er det man skal kjøpe det og ikke kjøpe det og så videre? Og det vi ser i hvert fall her av figuren på Apple og Sony er at hvis du har kjøpt Apple på en EV EBIT på over 20-gangeren, så har det generelt over lang tid ikke vært noen god strategi. Og hvis du har kjøpt det på EV EBIT på 6, 7, 8-gangeren, så har det generelt sett vært en veldig god strategi. Og den samme strategien, den kan du faktisk også bruke på Sony, og det vil da ha skapt deg fri deg fra veldig lange perioder med underperformance i nettopp disse aksjene. Så vi støtter oss på Warren Buffett. Price is what you pay, value is what you get. Så det er viktig å ha fokus både på prisen du betaler og hva er det du faktisk kjøper. Hvis vi ser på First Impact som et konsolidert selskap, så vil du se at vi har en solid underliggende vekst. Det vil si at lønnsomheten har generelt sett vært solid og økende, med unntak av 2023, som vi da ser har en nedgang her, og det skyldes ene og alene Daco. Og vi ser at Return on Capital Employed generelt sett også har vært solid her på mellom 20 og opp mot nesten 35% her. Og til slutt, disse selskapene her har vi betalt da en PE på rundt 11-gangeren 2023 og underkant av 11-gangeren for 2024. Og hvis vi da sammenligner oss med da andre impactfond, enten vi ser på nordiske fond som er på 16-20-gangeren, eller ser på norske impactfond som er på 22-23-gangeren, eller ser på BlackRock Global Impact på 24 og MSCI Global Sustainable Impact på 26, så ser vi at First Impact har en ganske annerledes struktur når det gjelder PE-multipel, og da også porteføljesammensetning, enn veldig mange av fondene er naturlig å sammenligne oss med her. Og vi har som sagt da en DCF på samtlige cases her. Base case scenario har en vekta oppside på 80%, og slik sett så tror vi at First Impact er godt posisjonert for fortsatt god avkastning i årene som kommer. Vi kan selvsagt ikke love noe som helst, hverken på kort eller lang sikt her, men hvis du eier aksjer som generelt er ganske kraftig underpriset, har stor oppside og begrenset nedside, så tror vi at det er et hyggelig sted å være over tid for en langsiktig investor. Så med dette så takker jeg for meg og ønsker dere et riktig godt 2024. Og til slutt en liten disclaimer. Denne podcasten, det er informasjon gitt i markedsføringsøyemed om å ikke oppfattes som investeringsråd eller tilbud om å kjøpe eller selge finansielle instrumenter. Historisk avkastning er ingen garanti for fremtidig kursutvikling. Avkastningen kan bli negativ som følge av kurstap. Vi tar ikke ansvar for direkte eller indirekte tap som følge av at innholdet legges til grunn ved eventuelle investeringsbeslutninger. Podcasten reflekterer vurderinger på det tidspunkt den aktuelle sendingen ble spilt inn, og disse vurderingene kan endres uten nærmere beskjed. Kildene er offentlig tilgjengelig informasjon som vi har vurdert som pålitelige, men som ikke vi nødvendigvis har fått kontrollsjekket. Sjekk for øvrig vår hjemmeside www.firstfondet.no for ytterligere informasjon. Og vennligst les fondenes nøkkelinformasjon, vedtekter og prospekt før beslutning om investering foretas.